velkommen til en ny vlogg. Nå skal jeg til Torsby. Jeg skal være med rekruttlandslaget på samling. Så det blir veldig bra. Jeg har vært jo da, som dere vet, mye alene hjemme her nå. Med, ok, mye besøk da, men altså sånn, ja, uansett. Og ikke det jeg skulle snakke om. Det jeg skulle si var at mens jeg er i Torsby, så skal denne saken her stå og fermentere. Fordi, ok, nå kommer det litt sånn rar... Jeg blir jo mobbet fordi, eller vet du hva, ikke mobbet igjen. Jeg blir ertet til de andre fordi at jeg har med meg så mye greier på World Cup. Og en av de tingene jeg har med meg er jo da surkål, som jeg har fermentert selv. Og det har jeg med meg hele vinteren, for jeg mener at det gir meg bedre immunforsvar. Og det har jo da, som dere kan gjette, skjedd en del surkåleksplosjoner og sånn i bagen. Jeg har fått alle klærne mine fulle av gurkemeie. Det kan jo lukte litt forskjellig og alt sånn. Men står i det, fordi det viktigste er å holde seg frisk, og jeg føler at det gjør at jeg holder meg mer frisk da. Så det lager jeg nå, sånn at den liksom skal stå på kjøkkenbenken i 5-10 dager nå. Og begynne å boble og godgjøre seg, og det smaker sykt godt. Nå lager jeg en sånn, ja, Gry Hammer-inspirert, noe som heter solkål, eller hun kaller det det. Som er da med kål, ingefær, gurkemeie og ananas, og da blir den litt sånn frisk da, i smaken. Så det blir veldig bra, håper jeg. Man må ha liksom veldig sånn, det er egentlig veldig lett å fermentere, men man må ha veldig, liksom være nøye med renhold, sånn at det ikke kommer liksom noen sånn feilbakterier og sånn da. Og jeg er ofte litt slurvete med det, så you never know, det er alltid en stor overraskelse på om det går eller ikke. Og så kom Trygve hjem fra Torsby kom han ikke hjem, fra Japan i går, og altså han hadde med seg så mye gøy. Jeg har fått meg en ny dunlue, den er helt rå. Dette her er til Trygve, det er sånn til å putte opp på gassbåleren sin, sånn veldig estetiske greier. Her et helt episk bandana-variant. Innesokker, altså de er så myke inni. Og se på disse nydelige spisepinnene her. Se her, og her er det en som Trygve kjenner da, som har, det her er sånn Pendleton reststoff, og så har hun sydd på disse, er ikke det nydelig? Så fikk jeg et par øredobber av et sånt fjell som er der hvor Trygve bodde. Green tea mochi, Trygve elsker mochi. En til bandana og noe sånn kaffegreier med disse til den dripperen. Og dette her episk søte bildet med en ramme fra en sånn nisjebutikk da. Det dere kanskje ikke vet er jo at Trygve har bodd et år i Japan, så han var da tilbake der hvor han bodde, og jeg har aldri vært der, men jeg føler liksom, jeg må dit, og Japan føler jeg det er en plass for meg. Altså jeg hadde passet bra inn i Japan. Jeg må dit. Det er liksom, det er på bucketlisten min. Så, ja. Inntil videre kan jeg bare ha Mount, hva heter fjellet da? Øredobber. Så det er det nærmeste jeg kom i Japan med det første. Ok, her sitter jeg og sykler. Og hva kommer på døra? Min type dørebestilling, altså. Det er bedre enn Fodora, faktisk. Wow! Og da kommer det flere også, da kommer det flere på døra. Det er de som skal lage middag i dag. Skjønner du hva slags liv jeg lever? Nei. Middagsansvarlig? Nei. Jeg bare får levert litt sko på døra samtidig som middagsansvarlige kommer på besøk. Livet? Ja. Hei, Kristiane. Nydelig. Ok. Nå har det seg sånn at jeg har jo hatt vondt i hofta. Og da har det da endt med at denne benken her har blitt en slags del av interiøret her i stua. Den står her nå, for jeg har fått så mye behandling. Det samme gjelder landeveissykkelen min, som også har blitt en del av inventaret her, inntil videre. Men det begynner jo for øvrig å gå mye bedre, så det er veldig bra. Men det var grunnen til at jeg ble hjemme og ikke reiste på høydesamling. Det har vært litt vondt å løpe og sånn, og da er det ikke så mye man kan gjøre eller litt begrenset av hva man kan få gjort i Lavazé.
Så, anyhow. En fun fact om meg, som dere sikkert ikke vet, det er at jeg digger å vaske tøy. Jeg bare synes det er utrolig tilfredsstillende med rent tøy. Og jeg vet at det er, ikke liksom, det er litt dumt å vaske tøy hele tiden, så jeg tar litt selvkritikk på det. Det er bare et eller annet med... Jeg er allergisk mot sure kluter på kjøkkenet. Verste som finnes. Og surt treningstøy. Det synes jeg vi har mye av på vinteren, for da er det ikke de samme mulighetene for å få vasket alltid. Så føler jeg går rundt og lukter vondt hele tiden, og da jeg er hjemme da, så har jeg i hvert fall lyst til å ha rent treningstøy. Men jeg er ikke så veldig glad i å brette klær. Det synes jeg er kjedelig. Så da tenkte jeg kunne gjøre det med dere. Ja, ok. Så da skal jeg bare rigge... Altså, forresten. Er ikke dette her en rå genser? Ja. Jeg vet det. Taylor Swift-konsertene, de har jo generert mye penger i de forskjellige stedene de har vært, og til Taylor Swift og alle rundt. Og jeg må bare si at jeg var en av de som bidro til Stockholms økonomiske boost den helgen. Men det får nå bare være. Det var en fantastisk opplevelse. Så det ble selvfølgelig litt merch. Men ok, da skal vi... Det var ofte vinduet. Ikke rent da. Ja. Det er veldig ofte jeg ser på videoene mine i ettertid, og så tenker jeg her burde jeg gjort en større innsats med å liksom med hår, ansikt, alt mulig. Men da, hvis jeg skal gjøre det, så blir det bare til at jeg ikke vlogger. Og det hadde sikkert vært helt ok for de fleste. La oss være ærlige. Det er ikke så mange som bryr seg. Men da ender det bare med at jeg ikke gjør det, og jeg synes det er gøy å gjøre det, så da får vi bare se sånn ut. Men det jeg tenkte jeg skulle nevne da, her mens jeg sitter og bretter, det er at jeg har jo hatt en, jeg vil ikke si livslang, men det er ikke så langt unna, drøm om å lage en kokebok. That's right. Faktisk så er det ikke veldig langt unna at min tidligste motivasjon for å prøve liksom å lykkes i idrett da, var at jeg hadde veldig lyst til å lage en kokebok som skulle hete vinneroppskrifter. Og da var på en måte forutsetningen at jeg må vinne litt først da, ikke sant? Så jeg føler ikke at jeg har vunnet nok til at jeg kan lage en kokebok som heter vinneroppskrifter ennå. Jeg blir veldig skuffet hvis noen tar den, liksom sånn, hvis en eller annen person som ikke er kjempeopptatt av å lage mat, sånn, hvis en eller annen mannlig supervinner nå, som lager en kokebok som heter vinneroppskrifter, så tror jeg ikke på det. Fordi det er ingen av de som er like glad som meg til å lage mat. Bare sånn at det er klart. Men da jeg må faktisk finne mobilen min, fordi da skrev jeg, for mange år siden, så skrev jeg hva målene mine var. Ok, vent da, la meg finne det. Skjønner du? Det her er jo ineffektivt. Oi, nå har jeg faktisk fått melding av Pia Seberg, fordi jeg sendte henne en melding i dag, for jeg så på noen vlogger, jeg følger henne på YouTube, og jeg synes bare hun er så rå, eller sånn, jeg skjønner ikke hvordan man på en måte kan ha 2 barn og bare selvstendig næringsdrivende og bare få til så mye og sette i gang med det ene og det andre prosjektet og være så neppå. Og nei, jeg ble veldig inspirert og imponert. Og da tenker jeg sånn, hvis jeg tenker det er veldig ofte jeg tenker positive ting om folk, og så blir jeg sånn, hvorfor sier jeg det ikke bare til dem? Eller sånn, jeg hadde blitt veldig glad hvis noen hadde sagt det til meg. Så jeg tenker, man må bare si det litt oftere. Ja, ok, men det var ikke det jeg skulle nå, ikke sant? Dette er typisk mobil, da kommer man inn i et helt annet spor enn det man egentlig var. Skal vi se, hvis vi scroller ned på... Ok, her er det temaer til podcasten til og meg. Forskjellige oppskrifter, ikke sant? Skjønner du, det er masse oppskrifter her, det er det jeg brenner for. Se her, dette her er skrevet i 2013, det er jo nå 11 år siden. Primærsuksesjon skjer på barmark som aldri har hatt vegetasjonsdekke. Eksempler ny vulkanoid er en isbra smeltet. Sekundær suksesjon skjer i områder med jordsmonn som inneholder organisk materiale. Vet du hva? Jeg elsket skolen, jeg må bare si det. 2013. Ok, nå sklir det helt ut her. Men sesongen 2013-2014, mer styrke, veldig vage mål her, regelmessig tørrtrening, festing i sesongen, utholderert. Ok, her har jeg skrevet, det her er 2014, så jeg har skrevet en
oppsummering av, vi hadde et foredrag med Ole Einar en gang. Trene inne mandagen etter rennhelg, kjempemottakelig for sykdom. Får man lite søvn på natten, er det lurt å sove på dagen. Dette her var sånn rocket science for meg, altså, da jeg fikk vite dette. Ok, men det var ikke dette skal gjelde. Det var egentlig... Sara, du trenger ikke ta med alt dette. Eller jeg har jo en drøm om å lage en kokebok. Jeg trenger innspill. Tenker dere at det er en god idé? Hadde det liksom vært interessant? Jeg føler kanskje litt at, sånn, at markedet er mettet på en måte. At det er sånn, det finnes nok kokebøker på en måte. Ikke sant? Sånn at jeg er ikke spesiell nok til å kunne liksom gi ut en kokebok. Men kanskje man kunne laget en e-kokebok, liksom litt mer sånn lavterskel, nettbasert kokebok. Men samtidig så hadde det liksom vært litt gøy å gjøre det ordentlig når man først gjør det. Så ja, hva tenker dere? Gi meg gjerne noen comments under videoen på det. Det andre er liksom litt sånn, hvis man skulle laget det, hva ville dere at jeg skulle hatt med? Fordi jeg er liksom veldig sånn, ok, av og til hvis jeg ser i kokebøker, så blir jeg veldig irritert over måten de er lagt opp på. At det er sånn, piknik i parken med venner, og så blir jeg sånn, det er helt irrelevant. Eller sånn, det er ikke systematisk nok med piknik i parken med venner, og så bare sånn, enten så må det liksom være frokost, lunsj og middag, eller så må det være liksom ut fra sesong. Jeg heller kanskje litt mot at det hadde vært gøy å lage en som var basert på sesonger, liksom høstmat og grønnsaker og alt sånn i sesong. Litt liksom også mot hva jeg spiser da, for å holde meg frisk og for å prestere best mulig, og liksom... Jeg hadde tatt utgangspunkt i det jeg lager og det jeg spiser. Men da kanskje ut fra liksom, ja, sesong. Fordi det synes jeg er mest inspirerende. Bruke ting i sesong. Liksom, samtidig så lager jeg ikke så mye mat på vinteren, for da er jeg veldig mye på tur. Men jeg spiser jo mye mat på vinteren, så jeg har alltid noe å komme med. Ja. Jeg vil i hvert fall gjerne ha innspill. Hva tenker dere om dette? Er det noe jeg kunne... bygget videre på? Er det noe vi tenker det finnes mer enn nok av dette? Det er we don't need anything. Jeg vet ikke hvorfor jeg sa det på engelsk. Okay. Men nå har jeg faktisk fått brettet ganske mye. Det er veldig bra. Pratet enda mer. Det er kanskje ikke fullt så bra, men ja, let me know. Nei, ikke engelsk. La meg vite. Det hørtes jo veldig rart ut. Si din mening i kommentarfeltet på alt egentlig, kokebok, alt du tenker på, og også, dette her synes jeg alltid som er veldig sånn flaut å si, men hvis du ikke følger kanalen min, så hadde det vært veldig hyggelig om du fulgte den, og om du var liksom litt sånn engasjert på videoene, liker, kommenterer, alt sånn, fordi det er veldig, jeg snakker mye til det kamera her, så det er veldig hyggelig å se hvem som er på andre siden. Ja. Gjennomført. Man angrer jo aldri etterpå. Det er det som er med trening og... Eller jo, man kan jo angre på en økt hvis man har vært sånn litt på vei til å bli syk, og så trener man, og så blir man syk, så bare sånn, var det smart? Men sånn i utgangspunktet, generell regel, så angrer man aldri på en tur ut i hvert fall. Jeg synes det mørket her kommer litt fortere enn jeg hadde tenkt, altså. Jeg er ikke helt klar for mørketida ennå, liksom. Kjenner jeg. Men jeg vil bare stålsette seg på det når det blir to rennuker i kontoraktig. Det er sånn, da er det bare å begynne å elske mørket. En ting jeg virkelig ikke kan, det er å smøre ski. Men nå har jeg gjort et desperat forsøk på å ha litt bedre ski på økta i morgen. Så får vi se om det utgjør noe stor forskjell. Det tror jeg ikke. For jeg har ikke magiske hender, sånn som smørerne har, men heller ikke utstyret til å... eller glideren, som jeg burde hatt. Men jeg har børstet. Så det, ja.
Mer imponerende er det ikke. Nå er jeg på samling med rekruttlaget. Det er liksom så digg å ha noen å trene med. På en måte liksom et oppmøtet tidspunkt og sånn. Men nå skulle de andre løpe. Og jeg skal ikke liksom utfordre hofta mi på noen løping. Og da merker jeg umiddelbart, her står jeg. Har ikke kommet meg på økt ennå. Oi. Ikke lær av meg forresten. Hva gjelder sliting av pigger, for det her er jeg ikke god på. Nå på høsten, fy søren, dårlige pigger, mister all treningsmotivasjon. Se, det ble faktisk ganske bra. Se, så bra. Hæ? Ok. Da. Klassisk rullski. Refleks, åpenbart. En liten flishals. Økt. Ok, man skulle tro at det var morgen eller kveld nå, men det er faktisk midt på dagen. Og jeg ligger her i senga og slapper av med for øvrig fantastisk silkeputetrekk og egen pute. Det er jeg alltid med. Og sitronpresse er alltid med. Men jeg hadde helt glemt hvor mye mer slitsomt det er å gå i vintertemperatur, altså trene liksom i kulda enn i varmen. Så det kommer jo som et sjokk hver høst, hvor sigen man blir av å trene i kaldt vær. Så her har jeg ligget og halvsovet. Og så skal vi snart ut på andre økt. Og så gå på rulleski. Ja, og så er samlingen ferdig i morgen. Tja. Fortsatt ingen beista. Det var ikke godt da. God morgen. Jeg har kommet meg hjem fra Torsby, og i dag har Trygve bursdag. Han er ikke interessert i bursdag, men jeg synes bursdag er gøy. Så derfor tenkte jeg at vi skal feire han likevel. Åpenbart, altså sånn feire det som feires kan, tenker jeg. Så da har jeg pakket en kake her. Laget litt glasur nå i dag tidlig. Og jeg har jo ikke vært hjemme på lenge. Eller en uke. Og han var hjemme da jeg kom hjem i går kveld. Så han tenker sikkert det blir ikke kake i år. Men jeg hadde bakt kake på forhånd. Fryst den ned, og så har jeg tint den i natt. Så den er liksom ikke, det er ikke perfeksjon, men det er på en måte bra nok. Eller egentlig så tror jeg ikke han bryr seg det hele tatt, men altså jeg bryr meg. Så nå tenkte jeg skulle gå på vekka han. Problemet er bare sånn, det er fortsatt ganske tidlig, for jeg våkna veldig tidlig. Så da blir det litt dumt å vekke han nå. Det er veldig kjedelig å vente også da. Jeg tror jeg bare vekker han, ass. Det er jo bursdag liksom, jeg ble dritglad der, det ble ikke tidlig på bursdagen min. Jeg blir aldri vekket før på bursdagen min lenger, så. Ja. Uansett. Litt gaver og greier, og herregud, hvis man blir vekket med gave, kaffe og kake, så kan man liksom ikke bli sånn, man kan ikke bli skuffet da, tenker jeg da. Ok, her har vinterens honningbestilling dukket opp. Min favoritthonning, og også veldig spennende helsehonning, som er vitenskapelig testet og har svært gode antibakterielle egenskaper. Ta gjerne en liten teskje av helsehonning når du har sår hals og hote. Ganske kult. Så det blir jo konsumert en del honning i løpet av sesongen. Så her er det bare å pakke med i bagen. Og litt håndkrem også.